Vi må holde litt fast med valget, fordi det var jo i forkant, så var det jo noe som het valgkamp. Yes, det var det jo, og der var det jo noen som var bedre enn andre. Og jeg synes at noen var tydeligere enn andre. Noen var tydeligere, jeg synes partiet Rødt. Partiet Rødt skal få for at de på en måte har valgt en valgkampstrategi som ligger veldig nærme opp til deres image. Hvem? Rødt! Ja, riktig. Rødt, altså. Ja. Rødt har jo da vært klistret opp plakater rundt omkring i Oslo. Ja. Der en plakat som meget røddig. Ja. Den rød. Ja, helt rød. Partiet Rødt! Kjører jo kun rød som sin farge. Og så står det bare en setning, og det da Billig Buss! Ja, det fantastisk forbilledlig å kjøre. Det ikke noen tvil. Nei, det Billig Buss! Og så står det under rødt! Ja, det er helt topp. Det altså helt topp. Og hvis noen andre kunne begynne på samme måten, så hadde jeg støttet det 100%. Hva vil dere ha? Billig Buss! Hvem vil ha det? Rødt! Ikke sant, da skjønner du hvor de skal hen. Fantastisk bra, altså. Og de har en plakat til. Fast jobb! Rødt! Og med under full stilling! Hilsen rødt! Da skjønner du jo selvfølgelig hvor du skal hen. Hvis du interessert i Billig Buss og fast jobb, full stilling, da går du inn i stemmelokalet. Rødt! Stemmer det. Ja, det er det jo ingen tvil om. Det må jo bare sies at det tydeligere og et enklere og bedre budskap, det skal du lete lenge etter. Og jeg vil jo ha Billig Buss! Men jeg vil jo ikke bare ha Billig Buss! Så jeg er jo usikker på om jeg kan stemme rett av den grunn. Men hvis du da også synes at fast jobb og full stilling er viktig. Ja, for mange er det viktig. Stemmer du rett! Så det er jo da ganske greit da. Absolutt. Hvordan gikk det med dem? Nei, gikk ræva. Ok, så er ingen som vil ha Billig Buss! Ikke nok. Nei, vel. Det var ikke nok folk som stemte på rett. Rett!